Fagerhult-gruppen er Nordens største belysningskonsern. Vi produserer utendørs og innendørs belysning for blant annet bedrifter, kontorer, sykehus og skoler. Lyset er en forutsetning for positive opplevelser. Riktig belysning skaper trygghet i nærmiljøet, gjør utstillinger attraktive og inspirerer på arbeid og skole. For oss er lys en vitenskap, en teknologi vi bruker for å skape funksjonelle, estetiske og energibesparende løsninger tilpasset nettopp ditt miljø. Dra fordel av lysets potensiale. Kontakt Fagerhult Belysning.